Her er Stine. Bra, fin stikk. Jeg synes om natta er helt greit at de ikke maler øya på steinene. Man kan få hjerteattakk. Ser ut som myr, spør du meg. I like. Så. Pass på så vidt. Bli med bortover. Det tror jeg vi ble. Fordi vi trenger. Ok. Her kanskje. Det var litt svart. Der et stup. Da prøver jeg bare å måfå. Det er et dårlig valg. Litt stressa. For nå visste jeg stisystemet. Her er jo en sti som neppe står på kartet. Men der er den lille stien jeg snakket om. Oppe siden av et stup, det stemmer. Skrengt. Det er til å måle seg selv. Kanskje jeg orienterer kartet opp bak skrenten. Jeg tror det er den skrenten. Og så aner jeg ikke hva posten er. Men det er en kolde når vi kommer opp. Og vi skal ligge på høyre siden av den kolden. Her er nå høydedrag og grasp. Langs det og rundt. Aha. Den lur overpøy. Vi har sjekket hva han faktisk skal vite etter. Der var han! Ha. Det gikk jo smooth. 53. Bra skille.